Halleluja. Jesus er livet for mig. Lyset han er på min vej. Alt jeg behøver, det har jeg i ham. Jesus er livet for mig. Snart er det glemt, hva på jorden jeg var. Hvem er den håp, så for Jesus jeg var. Å, nå som brud, jeg til himlen går inn. Jesus for evig er min. Jesus er livet for meg. Lyset han er på min vei. Alt jeg behøver, det har jeg hos ham. Jesus er livet ditt for meg. Så tenk snart mot himmelen i lynets fart. Vi lykkes hjem til den himmelske strand. Jesus er det ventet, så han sier velkommen hjem. Her er du evig i fremst. Jesus er livet for meg og for deg. Lyset han er på vei. Alt vi behøver, det har vi i ham. Jesus er livet for oss alle. Halleluja. Tenk hvor skjønt og ærlig det skal bli når vi skal bli en jubel sang som aldri er. Vi står i hvite klær. Nå et vekke ord går jeg redan opp. For Herren Jesus Kristus, han kommer snart. For å hente deg hjem til en evig sommer i Guds Jerusalem. Hjem til en evig vår. Det glir overklig i staden. I staden over sky. Det er ordet om korset. Det er en dårskap for den som farer vil. For den som ikke vil ha Jesus og Gud, så er korset en dårskap. Men for den som vil ha korset, for den som vil ha Jesus, som er korset, da er det en kraft til frelse. Halleluja. Og vi kan fryde oss til Jesus, fordi at han har gitt oss alt
mere end alt. Vi har alt vi trænger til, og mye mere end det. Overflod, tal god gjerning, og så videre. Men, det jeg snakker om, venner, det er overflod af liv. Det er liv i Jesus. Det er liv. Det er livets vej. Vi forkynner. Vi forkynner levende liv. Vi forkynner klippen ut i ødemarken. Han var den som var med Israels folke. Jesus. Han var klippen ut i ørken. Som Israels folke kunne drikke ut av. Allerede lenge før korset. Var Jesus korset? Korset var allerede ute i ørken. Og ledet Israels folk. Når de så på slangen. Som var opphøyet. Da ble de reddet, eller frelst. Og når de vendte seg bort ifra slangen som var opphøyet, da gikk det ille. Da døde de. Da omkom de. Men så lenge de drakk av kilden, så var det liv. Og liv i overflod, kjære venner. Og denne samme Jesus har vi i dag. Han er liv. Han er liv. Og ikke bare liv, men liv i overflod. Du skjønner det. Gud er en fortærende ild. Han har så mye liv at det er spridlet over. Shakora masanto la masando. Kom og kjenn. Kjenn på dette, sier Herren, som jeg har gjort for deg. Kom og smak og kjenn at Gud er god. Tenk hvilken godhet og gi seg til et liv på Golgata for oss. Skrøpelige mennesker. Og gjør oss sterk i Herren. Så vi kan møte alle Satans angrep. Og stå seirende. Det er hva vi har i Jesus. Og mye, mye mer. Selv i dette livet. Får vi besignelse på vår vei. Og det beste er i vente. Bakom sky. Fantastisk, venner. Ja. Gå på veien. Søk inn til Jesu hjert. Det er mer for barn å få. Det er mer liv. Gå nær til Jesus. Det er kun han som gir liv. Predikanten kan ikke gi deg noe liv. Det er bare Jesus. Det er bare at du gir ditt hjerte over til han. Det er bare at du gir deg over til livet. At du får se at du er levende. For noen er levende døde. Fordi de har nektet Jesus innpass. Hele veien. Men vi er ikke de som nekter Jesus innpass. Vi er de som vil gi Jesus innpass. Som åpner vår hjerte for mesteren.
Når vi kjenner at det brenner i hjertet. Når vi kjenner at det er noe som river godt inn i meg. Det er noe der. Det er noe liv inn i meg. Jeg kjenner at det er liv. Og det er Jesus som kaller på ditt hjerte. Jesus, den hellige ånd som jobber. Abrakamashanana. Jeg har åpnet kjelden. Du som er tørst, kom og drikk. Kom og drikk. Du trenger ikke komme med gull og betale. Du kan komme uforskyldt av bare nåde og drikke av nåden, kildevel, som har åpnet i Davids hus i dag. Og i dag er dette her blitt Davids hus. Halleluja! For Jesus er Herren. Han er i sannhet Guds sønn. Han er kraften. Han er kraften. Han er livet. Halleluja. Jeg vil rope det ut. Så ja, venner. Hvis jeg går fisk der det ikke er noe fisk å få. Kom til kilden som åpnet i Davids hus. Jesus Kristus, løven av Juda. Han har gjort det. Han har gjort det. Han har gjort det. Det er fullbrakt. Det er fullbrakt. Du er allerede frelst. Du er frelst. Du er satt i himmelen med Gud. I Jesus Kristus. I Jesus Kristus er du hellig og rettferdig. I ham er du levende. Uten Jesus, ingen liv. Amen. Men nå snakker vi om først og fremst åndelig liv. Men når ikke det er åndelig liv der lenger, så blir det ikke noe annet heller. Amen. Fred være med dere. Tjen Herren med glede. Tjen Herren. Tjen Herren. Tjen hverandre med livets ord. Tjen hverandre, bygg hverandre opp på evangeliet. Skjøn. La det gamle, eldgamle evangelium, la det komme ut i fritt løp. La det sirkulere i sjøen din, i din sjel. Halleluja. Amen.